Da står vi her etter tredje dag på GDC, og det har vært nok en dag med masse å se på. For min del så har det faktisk vært en av de travleste dagene på hele messe i år. Jeg har blant annet sett på et spill som heter Army Krog. Har du hørt om det, Marius? Nei, det har jeg faktisk ikke. Hva om jeg sier at det er laget av den samme gjengen som laget The Neverhood på 90-tallet? Da tenker jeg utrolig kul, funky musikk og leirebasert animasjon. Og det er akkurat det du får faktisk. De har jo, det er jo et Kickstarter-spill som de begynte på i... Kickstarteren var det i 2013, hvis jeg husker riktig. Og da, det ser helt likt ut som Neverhood med Clayman, en Clayman-aktig figur som heter Tommynot. Og han har en liten hund med seg som går og hopper rundt. Og det er fremdeles et pek-og-klikk-eventyr. I originalen Neverhood så var det også sånn at du bare klikket og peket på ting, og så endret ting seg veldig lett. Og det er noe de har tatt fokus på her også. Ting skal være veldig mekanisk lett. Du skal slippe å håndtere inventory. Det skal være sånn at du plukker opp ting, og hvis du trykker på en ting som korresponderer med tingen du trykker på, så skal det fungere automatisk. Så hvis du plukker opp et håndtak for eksempel, og det er et slags sånn handle-panel uten et håndtak i, så trykker du bare på det, og så plasserer da Tommynot det handlen i det håndtaket. Men det som er litt kult er at du kan bytte mellom Tommynot og hunden hans. Og hunden hans er blind egentlig, så når du er han, så ser du ting på en litt sånn merkelig måte. Bruker kanskje luktesans og sånne ting da? Vet ikke helt hva det er, men det er en sånn veldig svart-hvitt, distorted syn på verden. Mm. Musikken er sånn som du formelte, den er veldig rar, veldig crazy. Nydelig. Og humoren også, de har lagt veldig mye i det. Og det er jo et spill som er laget i stop motion animation. Det vil jo si sånn som, kanskje mange har sett Nightmare Before Christmas, den typen filmer, der man har dokka, enten laget av leire eller plastilin eller noe. Så tar man og beveger litt på et lem, frame for frame, og tar bilder mellom hver gang. Og jeg fikk faktisk prøve litt selv hvordan det er, og det var veldig vanskelig. Jeg prøvde liksom å gjøre veldig små bevegelser på dokka, men det vistes ikke så bra på skjermen. Det er litt sånn som vi lagde de første sesongene av South Park, for eksempel. Absolutt. Mm. Og altså, Star Wars har også brukt litt stop motion, hvis jeg ikke husker riktig, på en del av dokkene sine første filmene fra 70- og 80-tallet. Utover det så jeg på et spill som heter Time Machine, som er faktisk den kuleste VR-spillet jeg har sett til nå. Og dette var på Oculus, med Oculus-brillene? Det er et spill som er satt i fremtiden, der du skal på en måte, du reiser faktisk til Svalbard, og ser på en del fossiler av dinosaurer, og så skal du scanne dem, og du skal reise tilbake i tid, for å observere da, hva dinosaurene gjorde da, for å prøve å lære noe. Men det er veldig viktig at du ikke interagerer med dinosaurene i hele tatt. Så du må sakne tida. Så du må på en måte komme deg nærme dem og sakne tida for å få skannet for eksempel kroppsdeler eller dyr i seg selv. For at du ikke skal på en måte endre fortida. Ja. Du skal ikke lage tidsparadoks, det er det som er tingen her. Og det var ganske kult. Du følte liksom, du satt i en slags rullestol som beveget seg i, ja, både opp og ned i verden og frem og tilbake selvfølgelig. Veldig rolig sakte, sånn at du ikke blir bevegelsessyk. Men samtidig så føltes det veldig sånn, du ble veldig rivd inn i det. Du ble en del av verden. Og som jeg sa, det er noe av det kuleste jeg har sett som et VR-spill. Noe som jeg tror faktisk kan bli et helt spill, ikke en demo, så langt. Høres kjekt ut. Det er alle få spill som er satt til Svalbard, så det setter jeg pris på. Og dinosaurer er jo flott. Kjempeflott. Mm. De har jo faktisk jobbet med en faktisk paleontolog. Paleontolog, stemmer det? Det tror jeg er riktig. Ja, med å lage AI-en, så AI-en til dinosaurene er sånn som den var tilbake i tida, så de reagerer sånn som de faktisk gjorde. Sånn som man tror at de faktisk gjorde. Ja, sånn som man tror. Jeg vet at du er en kreasjonist, Marius, men ok. Men hva har du gjort i dag? Jo, veldig mye av det jeg har gjort kan jeg faktisk ikke fortelle deg, for det har jeg ikke lov til. Fordi jeg har signert noen papirer som er lengre enn, ja, du skjønner hva jeg mener. Og da får jeg masse advokater på nakken hvis jeg prater om det. Jeg får ikke lov å prate om avtalen jeg skrev unna på en gang. Så var du allerede brutt i avtalen da? Ja, kanskje. Det er i hvert fall veldig, veldig hemmelig. Jeg var så en veldig fin foredrag om Firewatch, som er et kommende indie-spill som blir produsert her i San Francisco faktisk. Det er fortsatt litt uklart hva spillet egentlig handler om, men du er tilsynelatende da en slags
jeg vet ikke hva det heter på norsk, en skogsvokter eller noe sånt. Og du sitter i et sånn stort tårn i en nasjonalpark og følger med at ting går sånn som det skal. Og så mistenker jeg at på et eller annet tidspunkt så går kanskje ikke ting helt sånn som det skulle. Og spillet handler veldig mye om estetikken, egentlig. Det ser utrolig flott ut. Og mye av estetikken er lagt av en som heter Ollie Moss. Han er ganske kjent, han har lagt veldig mye, blant annet veldig mye filmplakater. Mange har kanskje sett Star Wars-plakatene hans og sånne ting. Så det ser veldig pent ut. Og hun som holdt foredraget pratet en god del om hvordan de på en måte da forsøkte å ta denne 2D-kunsten, 2D-estetikken, og gjøre det om til en 3D-verden. Og hvordan de på en måte legger lag på lag da med 3D-elementer som trær, som fjell, som tåke og sånne ting, og hvordan de leker med lyset for å prøve å beholde liksom, det fargespektret og sånt. Det var ganske interessant. Det skal være en stor event på fredag, som er visst nok åpen for alle som er her i San Francisco, hvor de skal da vise frem mer av Firewatch. Det gleder jeg meg veldig til å få med meg mer om. Spennende. Jeg var jo også en liten tur ned på messegulvet og så litt hvordan ting stod til der. Jeg. Ja, for det åpnet for første gang i dag. Det stemmer. Og det er alltid litt snedig å se på enkelte av de hardware-tingene som blir presentert der. For de er jo på en måte sekundære da, til for eksempel Oculus Rift. Det er jo, jeg så jo for eksempel på en 3D-mølle som mange kanskje har sett på messa tidligere. Der du på en måte står på plassen din og går i ro, ikke sant? Men du beveger deg i spillet. Og det er alltid litt snedig å se på det. Ellers så har jo både Sony og Microsoft store båser, og Oculus også faktisk. Valve har også noe gjemt bak nå. Som er veldig hemmelig, som vi ikke får lov til å se på. Veldig hemmelig, dessverre. Men ja, det var gøy å være ned på der og føle på stemningen. Håper vi får tid til å være litt mer der i morgen, og grafse litt mer i hva som skjer, og trekke litt i gardinene til Valve, så må vi klare å finne ut av. Absolutt. Men det tror jeg er det vi har for i dag. Så takk for nå, så snakkes vi igjen i morgen.